Hallo og velkommen til en ny episode av Hildurs verdener. Jeg er i dag i en verden som ikke bare er min. Oi, det var smart av meg. Det er nemlig en verden jeg har i lag med ene tantebarnet mitt, som bor nede på der. Jeg bor her da. Veldig mye kobbel og sånn. Hun fant ut at det var veldig snilt å henge opp et bilde av en creeper rett over senga mi, bare for å skremme livskiten til meg. Vi har også hatt ganske masse snøballkriger, så derfor henger den på veggen. Men her er min lille kobbelverden, tenkte jeg å si. Den er ikke helt ferdig ennå, men den også. Det er en liten hage her. Jeg har et par tårn og sånn. Dere skal få se mer etter hvert. Jeg vet ikke, innvendig. Litt kjedelig. Noen griser i ene etasjen, det er egentlig det. Men, jeg vil si at plassen ser ganske fin ut. Og jeg er litt stolt over liksom bare sånn der layouten på det slottet her, eller hva man kan si. Så jeg begynte å bygge det her, sånn sakte men sikkert, når jeg enda hadde veldig ondt i armene. Så derfor har jeg brukt evigheter på det her. Og derfor har jeg også brukt veldig masse cobblestone, for når jeg først begynte å bygge det her, så brydde jeg meg ikke. Det var bare for å liksom være sosial, mener tantebarnet mitt. Men ja, inni der har dere fått sett litt. Her er det en liten hage. Ikke gjort så mye med. Jeg vet ikke, denne brua skal nok bort etter hvert. Men enn så lenge så får den være her. Her er min lille snøfarm. Veldig trivelig. Hei. Så har vi selvfølgelig noe kart og sånn. Det er jo veldig viktig. Vi har ikke fått utforsket alt den gjør rundt omkring. Men den tid er en sorg. Oppe her er liksom lagret mitt. Veldig, veldig lite fancy egentlig. Så oppe her da. Men her, de er faktisk koblet ihop. Med en liten bru. Og det liker jeg. Jeg tror også det her huset er ganske tomt, for å være helt ærlig. Og det her huset er også ganske tomt. Men er det her? Så har jeg begynt på en liten stall. Hilde sin hest. Mm-hmm. Det er min sin hest. Det er litt, jeg vet ikke, det føles litt slemt å liksom ha steingolv og sånn. Kanskje de skulle ha fått noe halm og sånn etter hvert til hestene. Men det er ganske uferdig her, så da blir det sånn. Men jeg har hatt den ganske lenge nå, så jeg føler liksom at da er det liksom ok å vise den frem litt. Og her borte bor tantebarnet mitt, og hun hadde et annet hus her. Det er derfor det ser litt sånn litt tomt ut her sånn, tror jeg huset hennes stod. Men det tok hun og fjernet. Her har vi derimot et lite bibliotek da, som jeg tror hun bor i nå. Og hun er litt snedig, for hun driver å sjekke liksom sånn på TikTok og sånn, på hva man kan bygge. Så her er det liksom, oi, stoler man kan sette i og sånn. Og så se her. Og nå har hun tatt det ene senga da, men så. Det er liksom to sånne senger at med hverandre og koselige greier. Jeg tror, det der er vel noe jeg har bygd da jeg drev å la tak med den også. Så det er en veldig koselig plass da. Jeg vet ikke hvor mye vi skal snike i saken her nest, men her har vi noen sånne her, eller vi, hun har noen sånne underjordisk opplegg. Her har vi reglene våre. Ikke ta fra andre, ikke lov å bruke TNT, bygge et lite stykke unna andre. Enderdragen skal vi ta i lag. Ikke ødelegg villagerbya. Den er viktigst. Utifra hvor mange utropstegn det er der, så er den viktigst. Så her har vi en liten trefarm. Åh! Og ja, vi fikk besøk av pillager en gang i tida. Og hun fikk panikk, for hun var litt yngre på den tida. Har ikke vært borte i dem. De var skummel. Så jeg tok en vogn og kjørte over handfjøren. Oi, jeg var i creative, sant det?
Og så tok jeg bare og gravde ned. Og etter det så har han bodd der. Ikke sant? Så det er jo koselig. Han bor under der. Så ja, her har vi en jungel. Kom og bytt, så får du tropiske ting. Oh yes. Oh yes. Men dere ser også at vi har jernbana imellom plassene våre. Vi har også en jernbane som går her. Og det er jo interessant, sant? Så har hun nemlig bygd en liten hytt. Med et par lama utfør. Så ja. Ikke så veldig mye. Oh. Ikke sett. Det er faktisk... Ah, sant det. Jeg har vært her før. Vi har køyesenger her. Sånn i tilfelle det blir natt og vi er ute på tur, sant? Men jeg er borte. Så er det ørken. Så da må vi bare følge den her jernbanelinja bortover. Og vanligvis bruker jeg ikke å flyge, jeg bruker vanligvis å ta vogn. Men i dag, siden jeg spiller inn video, så er jeg litt lat å bare flyge. Fordi det er litt enklere. Da kan jeg kutte litt hjørnet og sånn der, så det er jo fint. Her borte. Vi letet ganske lenge før vi fant ørken. Og vi bantes og slet. Eller jeg bantes, hun bantes ikke. Her! Fant vi ørken. Og da fant vi ut at, ok, vi bygger oss et lite hus. Selvfølgelig kobbel det også. Fordi det finnes jo ikke annet byggematerial her i verden enn kobbel. Så, en sånn lite hus her da. Og vi har en del ting her. Så tror jeg vi har... Jo da. Her har vi et sånn improvisert soverom. Så det er jo egentlig det vi har på denne verden. Planen videre er å ta Ender Dragon når den tur kommer. For jeg tror faktisk vi begynner å bli klar for det. Jeg vet ikke, jeg er ikke så veldig flink å ta Ender Dragon som selv. Men jeg tror når vi er to sammen, og jeg har gjort det før, og hun er litt mer, jeg vet ikke, treffsikker enn meg. Jeg vet ikke. Hun er jo ung og rask, det er ikke jeg. Jeg begynte å bli sånn gammel og gretten og sånn der. Så jeg tror vi blir et bra team for å ta Ender Dragon. Så ja, det var egentlig det fra denne verdenen. Og jeg håper dere likte den. Jeg håper også at jeg får fullført flotte slottet mitt en gang. Og jeg håper dere liker kobbel, like masse som jeg gjør. For kobbel er fint. Ha det bra!